Ikke lenge etter at Jesus har stått opp fra graven, møter disiplene han i Galilea og gir dem det vi kaller misjonsbefalingen. Og der ber han dem, gå ut og gjøre alle folkeslag til disipler. I dag er det misjonsorganisasjoner som driver misjon i Israel, blant et folk som har tusenårige røtter i Det gamle testamentet. Er det litt drøyt av oss som ikke er jøder å fortelle jøder om hva de bør tro på? Vær med oss når vi får besøk fra Den norske Israels misjon og Norsk Luthersk Lekmannsmisjon i Misjonsnytt denne gangen. Hjertelig velkommen! Men aller først nå så skal vi ha noen nyheter. De neste 3 årene vrir Metodistkirken i Norge oppmerksomheten bort fra skoler, klinikker og brønner i sitt misjonsarbeid. I stedet vil de bekjempe kjønnsbasert vold. I afrikanske land der Metodistkirken driver misjon, sier den tradisjonelle kulturen gjerne at menn skal dominere. Det fører alt for ofte til fysisk eller psykisk vold mot kvinner. Initiativet til å jobbe mot kjønnsbasert vold kommer fra landsbyer som selv ba oss om hjelp til å ta det opp, sier internasjonal leder i Metodistkirken, Anne Ng Forster. Omleggingen medfører at Metodistkirkens misjonsselskap beveger seg bort fra sin tidligere modell, som har handlet mye om prosjekter som skoler, klinikker og etablering av brønner og vannpumper. Men de vil fortsette opplæringen av prosjektdeltagere i demokrati- og likestillings- og antikorrupsjonsarbeid, samt opprettholde sin miljøverninnsats. Mer om dette kan du lese på misjonsselskap.no. I slutten av januar var det et nytt angrep mot kristne i Kongo. Gudstjenesten var i gang da Massage de Ta-kirken i Bayati ble angrepet av terrorister fra ADF, Allied Democratic Forces. 5 ble drept, og et ukjent antall mennesker ble bortført, deriblant pastoren og hans kone. Deres 2 barn var også blant de drepte. Senere ble også pastorparet funnet drept. Dette angrepet er bare 1 av mange som har skjedd hittil i år. Minst 12 ble drept i en serie angrep ADF gjennomførte mellom 28. og 30. januar i landsbyene Mangadola, Makado, Mangasi og Matadi. Med skytevåpen og macheter angrep de kristne som var ute og arbeidet på åkerlappene sine. Pastor Jean-Marie forteller at de mange spontane angrepene på kristne samfunn i det østlige Kongo har skapt en massiv flyktningestrøm, mest mot byene Beni og Oisha. Dette kan vi lese på Åpne Dører sine nettsider, opendoors.no. Og så har vi fått en e-post fra NMS som forteller at det kom inn over 77 000 kroner på spleisen som vi fortalte om for noen programmer siden. NMS loddet ut en VM-fotball fra 1990, signert av Kamerun-legenden Roger Milla. Pengene skal gå til å oppgradere internett ved det evangeliske lutherske kirken i Kamerun sin presteskole i Meiganga. Tips oss gjerne om nyhetssaker her i Misjonsnytt på mailen vår misjonsnytt@tvl.no. Han har vært generalsekretær i Den norske Israelsmisjonen i 22 år, og nå er han seniorrådgiver i samme organisasjon, og kan det meste om denne organisasjonen som ble stiftet allerede i 1844. Og jeg lurer på hvordan det er å være Jesus-troende jøde i Israel i dag, og om det virkelig er nødvendig å drive misjon i Israel, i det landet hvor Jesus ga misjonsbefalingen. Hjertelig velkommen til oss, seniorrådgiver Rolf Gunnar Heitmann. Takk for det. I 1844 ble dere stiftet, og da heter det Foreningen av Israels venner. Og på den tiden så var det jo faktisk ikke lov for jøder å være bosatt i Norge, var det ikke det? Stemmer det. Den grunnlovsparagrafen ble jo først opphevet i 1851, så noen år etterpå. Det var jo diskusjon rundt dette, naturligvis, men jøder hadde ikke adgang til riket, som det sto i grunnloven.
Men den hovedformålet som de hadde i 1844, er det omtrent det samme dere har i dag? Ja, det er nok så nøyaktig. Selvfølgelig språket litt fornyet, men, ja. Men formålet er det samme. Og det, skal vi si det kort, så handler det om å gi evangeliet tilbake til jødene. Vi har jo fått evangeliet fra det jødiske folk, og for oss er det viktig å gi det tilbake igjen. Og så er misjon, vi har et tredelt formål, det er å vekke til ansvar for jødene. Det handler selvfølgelig om å forebygge og bekjempe antisemitisme, men det handler også om å gi kirken et rett og bibelsk bilde av det jødiske folk og Guds plan med det jødiske folk. Og det var nok noe av bakgrunnen for at Foreningen for Israels venner, som det heter, ble stiftet i Stavanger. En ny oppdagelse av Guds plan med det jødiske folk. Og så ønsker vi å vise dem kristen kjærlighet og forkynne evangeliet. Men det å gi kirken det rette bildet av det jødiske folk, da tenker du den norske kirke? Jeg tenker for så vidt gjennom hele kirkehistorien så har jo en gjerne tenkt at det er kirken i betydningen et nytt Guds folk av ikke-jøder som på en måte har erstattet det jødiske folk som Guds folk. Og det har ført til at jødene ofte har blitt nedvurdert eller til og med hatet. Så kirkens historie, den er veldig negativ i forhold til det jødiske folk. Og det den oppdaget, det var at Gud fortsatt hadde en plan med det jødiske folk. Gud var ikke ferdig. Og dermed så fikk en altså en ny forståelse og en ny kjærlighet til det jødiske folk, som vi prøver å ta vare på. Og det gjelder for hele kirken i verdens bilde, men også selvfølgelig i norsk kontekst. Og ekstra viktig i dagens samfunn? I dagens samfunn opplever vi jo særlig at antisemitismen vokser. Og den antisemitismen, den har litt ulike uttrykksformer til ulike tider. Men det som er spesielt innenfor den kirkelige tradisjonen er jo også at den har brukt Bibelen mot jødene. Altså den har lest Bibelen i en utenomjødisk sammenheng, og da blir ofte for eksempel Jesu oppgjør med jødene, eller det jødiske lederskap, brukt mot dem i stedet for å forstå som en intern jødisk samtale. Du, når dere kaller dere Israels misjon, så kan det være at mange tenker at dere kun er i Israel. Men navnet Israel har en litt annen betydning. Altså, det er ikke bare landet dere tenker på. Nei, vi er en jødemisjon, men begrepet jødemisjon bruker vi ikke, fordi det har veldig negative assosiasjoner i det jødiske folk med korstog, pogromer, forfølgelse og så videre. De het jo Israels venner når de ble startet i 1844, og det er altså over 100 år før staten Israel ble opprettet. Så når vi har prøvd å finne andre navn, men det er ikke så lett. Israel er et bibelsk uttrykk for det jødiske folk. De ble kalt for israelitter. Og det er på en måte den betydningen vi legger i det. Vårt hovedarbeid i dag er i staten Israel også, men vi har også arbeid mange andre steder i Østeuropa, i London spesielt. Hva gjør dere utenom Israel? Hva slags arbeid er det? Er det blant jøder da, eller? Ja, det er for og med jøder, vil jeg si. Altså, vi samarbeider jo med andre organisasjoner og personer rundt omkring i Romania, Ukraina, London, som jeg sa, Romania, Ungarn. Og det er veldig mye av vårt arbeid i dag er basert på et samarbeid med andre organisasjoner eller med jesustroende jøder. Har dere misjonærer eller arbeidere fra Norge? Vi har arbeidere fra Norge, både i Ukraina har vi en norsk medarbeider, i London har vi en norsk israelsk medarbeider, og så har vi noen medarbeidere i Israel, både fastansatte, volontører og selvfølgelig også lokale som vi lønner. Og så har dere jo da arbeid i Israel. Ja. Og jeg har lyst til at vi skal se en liten video som du har tatt med, men det er Emanuelkirken i Tel Aviv, ikke sant, det handler om? Jo, det stemmer. Vi har på en måte tre baser i Israel. Det er Haifa, Jerusalem og Tel Aviv. Tel Aviv er en sekulær storby, men det betyr også at det er veldig mange som stiller spørsmål til det tradisjonelle jødedommen, og da er det interessant også å besøke en kirke. Ortodokse, religiøse jøder skal helst ikke gå i noen kirke. Men sekulære bryr seg ikke om det, og vi opplever jo også at vi får kontakt gjennom vårt arbeid i Tel Aviv med ortodokse jøder. Vi ser den videoen. Ja, vi gjør det. Byen Tel Aviv er en moderne storby og en kulturell og sosial smeltedigel
med folk fra alle verdenshjørner. Mange leter etter et trygt og godt fellesskap. Få kjenner Jesus. Immanuelskirken er et hjem for Jesus-troende jøder og kristne fra alle kontinenter. Det er mye som skjer i Immanuelskirken. Her møtes mennesker til inspirerende gudstjenestefellesskap, bibelgruppesamlinger og konserter. Kirken er åpen for besøkende alle ukedager. Hundrevis av israelere kommer innom hvert år, og mange er nysgjerrige på den kristne tro. Gjennom Immanuelskirken når vi mennesker med evangeliet i storbyen Tel Aviv. Opplever dere at det kommer en del i disse kirkene? De sa jo det på videoen, at det kommer noen hundre hvert år, men stiller de noen spørsmål? Er de nysgjerrige? Nå ligger Immanuelskirken i et veldig sånn attraktivt område i gamle Jaffa i Tel Aviv, der det er mange turistgrupper, også interne israelske turistgrupper, som kommer for å bli kjent med denne bydelens historie, og da stikker de gjerne innom Immanuelskirken. Så vi har masse grupper og enkeltpersoner som kommer innom. Vi har åpen kirke alle ukens dager, bortsett fra lørdag og søndag. Men da kommer de innom, og mange stiller spørsmål med hva dette er. Og et av de første spørsmålene de stiller, det er, hvorfor er det ikke noe kors i denne kirken? Fordi det er det nemlig ikke inne i kirken. Og grunnen til det er at korset er altså oppfattet som en sånn forfølgelsessymbol mot jøder. Men vi har skrevet Johannes 3,16 på veggen med hebraiske bokstaver, gullbokstaver. Og det, Johannes 3,16 er jo det vi gjerne kaller den lille bibelen, altså dette som handler om det mest sentrale i den kristne tro. Og vi hadde et eksempel her ganske nylig, en gruppe businessfolk som kom innom Immanuelskirken, israelske businessfolk, de ville se kirken. Og guiden der var jo en sekulær jøde, og leste høyt det som sto på veggen der for disse andre businessfolkene. Og jeg husker også jeg selv var til stede på en gudstjeneste i denne kirken, eller ikke gudstjeneste, det var en konsert, og jeg satt bak en far og en sønn, og denne sønnen spør, pappa, hva er det som står på veggen der? Og far måtte da lese fra det nye testamentet, eller dette skriftordet for denne sønnen. Om han forstod hva som stod der, vet jeg ikke. Men i hvert fall så er det en av de måtene vi formidler evangeliet på. Og mange er nysgjerrige som gjør det. Men driver dere bistandsarbeid i Israel, eller er det også forkynnende arbeid? Jeg vil jo si det, for det første vil jeg si at det å være misjon er jo i seg selv et belastet uttrykk i Israel, fordi misjon oppfattes ofte som et overgrep. For oss er det viktig å si at en jøde som kommer til tro på Jesus, slutter ikke å være jøde. Altså det er ikke snakk om en konvertering, men mange jøder som kommer til tro på Jesus oppdager en ny dimensjon ved det å være jøde, fordi Jesus er jo jødenes messias. Så det å drive misjon i Israel er nok annerledes, eller blant jøder for så vidt også, er nok annerledes enn å drive det blant andre folkeslag. Og det betyr også at vi må ta hensyn til den belastede historien vi har. Så vi sier at vi gjør det med respekt og med ydmykhet. Så det er litt annerledes. Men vi er opptatt av å, hva skal vi si, misjon i dag handler jo ikke bare om å proklamere eller forkynne. Det handler om diakoni, det handler om bistand. Det handler om samfunnsbygging, ta hånd om hele mennesket og skaperverket. Er det mange jøder som blir Jesus-troende jøder? Det er jo stadig flere da. Vi opplevde jo under Jesusvekkelsen på 70-tallet i USA, at mange av de som kom til tro var faktisk jøder. Og mange av de er ledere i det vi gjerne kaller messianske menigheter i dag, altså Jesus-troende jødiske menigheter, særlig i USA, men også i Israel. Vi hadde en undersøkelse, den eneste som er foretatt i Israel for 20 år siden, vel 20 år siden i Israel, og da var tallet på Jesus-troende jøder ca. 4000. Altså under 1 promille av den jødiske befolkning. I dag, eller i 2022, gjennomførte vi en ny undersøkelse, tilsvarende, som viser at det tallet er firedoblet. Så det betyr jo at det er en del jøder som kommer til tro. Noen av disse her selvfølgelig nye immigranter til Israel, særlig fra Østeuropa. Men det er også en vekst blant Jesus-troende jøder i Israel. Det er det ene, og det andre er jo også at det israelske samfunn, som jo er åpent på mange måter,
i stadig større grad oppdager at dette en bevegelse som de må ta hensyn til. Ja, de negative til den bevegelsen? Ja, mange jo det, naturligvis. Altså, der finnes jo religiøse grupper som sier at dette forbudt, og de må ut, og så videre. Men den vanlige israeler jo relativt tolerant og åpen, også i møte med disse. Altså, du kan tro hva du vil. Og innenfor jødedommen så det jo også sånn at den mye mindre dogmatisk enn kristendommen. Det var en jøde som sa til meg, det en dyd for oss jøder å være uenige. Altså, det finnes mange retninger innenfor jødedommen, men det finnes også en paragraf i lovgivningen i Israel som sier at en jøde som kommer til tro får ikke de samme rettigheter, altså som blir døpt, eller skifter religion, står det egentlig, har ikke de samme rettighetene som andre jøder til å immigrere til Israel, for eksempel, og bosette seg der. Ja, det et spørsmål de kan få når de ønsker å flytte til Israel? Det får de. Og da kan det være at de får nei, rett og slett? Ja, da vi har mange eksempler på jøder som døpt, som regner seg selv som jøder, men som tror på Jesus, som får avslag på sin søknad om oppholdstillatelse i Israel. Men hvis en ungdom eller en voksen for den saks skyld blir en kristen i Israel, hvordan vil familien reagere hvis de ortodokse jøder? Det jo forskjellig. Altså, hvis de veldig ortodokse og ultraortodokse, så... Altså det vil si liksom strenge jøder som følger loven? Ja, de kjennetegnes jo, altså de som ser bilder av jøder kjennetegnes gjerne med disse svarte hatten og krøllene og så videre. Det er et svik mot familien og mot samfunnet, mot det å være jøde, rett og slett, hvis den lar seg døpe eller sier en kommer til tro på Jesus. Og de verste eksemplene, hvis de skal få lov å komme med det, jeg liker ikke så godt å fremheve det da, men det jo at unge mennesker som har valgt den veien, gjerne har måttet rømme hjemmefra, og noen har til og med lest sin egen dødsannonse, fordi de regner som døde av sin familie. Men det likevel ikke som i et, for eksempel et strengt muslimsk land, at det blir æresdrap og den type reaksjoner, de har vi ikke eksempler på i Israel. Og samfunnet jo også et demokrati der du har full religionsfrihet. Og samfunnet vil reagere hvis mennesker som har blitt Jesus-troende jøder opplever en slags forfølgelse. Normalt vil de det. Altså, vi har hatt aksjoner, for eksempel fra forretninger, personer som har blitt angrepet, og politiet har grepet inn for å sikre rettferdighet og frihet. Så det israelske samfunnet fungerer som et rettssamfunn, sånn sett. Men det finnes jo mange sosiale sammenhenger der dette ikke fungerer. På arbeidsplasser, for eksempel, der kan bli diskriminert. Så vi jo med å støtte en organisasjon som heter Jerusalem Institute of Justice, som jobber med menneskerettigheter både på israelsk og palestinsk side. Men er det flest ortodokse jøder, altså strenge jøder, for å si det sånn, eller er det mest sekulære jøder? Den ortodokse bevegelsen vokser i Israel, og særlig i Jerusalem. Der fikk de jo ved et valg flertallet i bystyret. Og det nok mange israeler som reagerer sterkt på, da. Fordi de opplever at den friheten de har innskrenkes. Men Israel et blandet samfunn. Du, hva kan den norske Israelsmisjonen gjøre for de som da går over til å bli Jesus-troende jøder, eller det man også sier messianske jøder? I Israel så finnes det jo egne menigheter. Der finnes blant disse nå 20.000, vel 20.000 Jesus-troende jøder i Israel, så regner vi med ca. 280 fellesskap, husgrupper, menigheter. Så i hver by i Israel finnes der en messiansk menighet. Og i Israel det jo naturlig at de da tar vare på sin jødiske identitet og det hebraiske språk, eller russiske språk, som mange snakker i Israel, også etiopiske messianske menigheter. Så vi jo mer som en støttebevegelse i dag enn en bevegelse som på en måte aktivt ute på gata eller driver oppsøkende virksomhet. Rolf Gunnar Heitmann, det et paradoks at en organisasjon fra Norge reiser
til Israel og gjør et arbeid der hvor misjonsbefalingen ble gitt av Jesus for 2000 år siden? Ja, det er et paradoks, og det er vi skulle forvente kanskje at det hadde vært annerledes, men Paulus forventet jo også det. Han kaller dette et mysterium. Dette at jødene ikke tok imot Jesus som Messias når han kom, de fleste av dem. Riktig nok fantes det mange unntak. Paulus var et av dem. Men så sier Paulus at det er sånn at når folkeslagen er kommet inn, så skal også løftene til Israel oppfylles. Og da skal også Israel bli et messiansk folk. Så det løftet og det håpet og den bønnen vi har, at jøder skal oppdage Jesus. Og Paulus sier, hvordan kan de oppdage dette uten at noen forkynner det? Så vi prøver det jo da, så godt vi kan, og viser at det er ikke noen motsetning mellom det å være jøde og det å tro på Jesus. Tvert imot, Jesus er jødenes messias, og hvis han ikke er det, så kan han heller ikke være vår frelser. Du har jobbet lenge i Israels misjon, og mange vet at du jobber der fortsatt, og jeg regner med at du får spørsmål som kan komme inn på krigen som er der nå. Hva tenker du om alt som skjer i Midtøsten? Ja, det er jo et stort spørsmål. Det er jo forferdelig det som skjer. Og vi ser jo også at her er det ikke bare spørsmål om hvor landegrensene skal gå, men det er ideologier på begge sider naturligvis, men ikke minst fra Hamas sin side, der staten Israel skal bort. Og det er jo det Israel prøver da å svare på. Så jeg skulle jo ønske, nå sa jeg akkurat at Israel hadde på nytt foreslått en våpenhvile mot at gislene blir frigjort. Så sitter 100 jødiske gisler, israelske gisler, og sarabere i Hamas sitt fangenskap. Så altså 20% av den israelske befolkningen er jo arabere. Mange av dem kaller seg også palestinere. Så håpet er jo at vi kan finne en løsning der vi kan bo fredelig sammen, men det ser veldig vanskelig ut, og det er mange som er mismodige og deprimerte for tiden. Det preger hele samfunnet, også i Israel. Også blant palestinerne er det stor frustrasjon, også over Hamas. Du var i Israel i november, ja, rett etter krigen startet. Hvordan opplevde du det? Hva gjorde inntrykk på deg? Nei, det som gjør inntrykk er jo at hele samfunnet stopper opp. Menn blir innkalt til militærtjeneste, forretninger stenger, skoler stenger, turistene svikter, som er jo Israels viktigste inntektskilde. Og så er det selvfølgelig også en forferdelig lidelse blant palestinere. Jeg var jo med i en begravelse av en som ble drept, en vaktpost, som stanset altså en jeep eller bil fra Vestbredden full av sprengstoff. Så det er jo ikke bare i Gaza, det er konflikter, det er også store opptøyer i andre områder. Israel er truet fra alle kanter, og vi håper jo og ber om at det ikke må bryte ut en stor krig, men at det må finnes løsninger. Men faren for en større krig er absolutt i stedet. Opplever kirkene og det arbeidet dere gjør i Israel med at det kommer flere folk nå etter krigen brøt ut? Ja, det er et interessant spørsmål. Vi har ikke noen måling på det, men vi var veldig spent. Vi så denne filmen fra Immanuelskirken, og vi var veldig spent på om det gikk an å holde julegudstjeneste i Immanuelskirken i år. Folk ville komme, for de våget seg jo ikke ut på gata når rakettene fortsatte å komme innover Israel. Men det var altså to fulle julegudstjenester. Og julegudstjeneste i Israel, kan synes det er rart, kommer jøder dit? Ja, de gjør det. Fordi det er annerledes, og de er nysgjerrige. Og Bibelselskapet var til stede og sa at vi hadde juletre i kirka, under juletre ligger det altså pakker. Og de fikk vite hva som var i disse pakkene. Det var bibler med det jødenes bibel, det gamle testamentet og det nye testamentet. Og de som ville kunne komme frem og hente sin julegave. Folk strømmet frem og alle pakkene forsvant. Så det er en nysgjerrighet, og folk, jeg tror det er en lengsel også i det jødiske folk etter å finne en dypere fred, en dypere mening med i det kaoset som mange opplever i vår tid. Rolf Gunnar Heitmann, tusen takk for at du kom i studio her i TVL, og du skal få være med litt grann fortsatt når vi får neste gjest på besøk. Helt takk. For etter en liten reklamepause får vi besøk av en kar fra Norsk Luthersk Lekmannsmisjon.
De driver arbeid i Sør-Amerika og Moldova, og dessuten kjenner han godt til Israel, hvor han har vært reiseleder på utallige turer. Den neste gjesten har reist mange ganger til Israel som reiseleder og kjenner landet godt. Hva tenker han om å drive misjon der misjonsoppdraget ble gitt? Til daglig er han imidlertid rektor på Bibelskolen på Fosnes, som eid av Norsk-Luthersk Lekmannsmisjon. Og hjertelig velkommen hit, rektor Per Bergen Holm. Takk for det. Du, hvordan er det å være rektor på Bibelskole i 2024? Ja, det er... Jeg synes jeg har drømmejobben å kunne undervise unge elever. Vi er ikke så stor skole, litt opp og ned, men det å kunne få... formidle det beste budskapet i verden til oppvoksende slekt, det synes jeg er ja, det beste jeg kan tenke meg. Mm. Og Bibelskolen på Fosnes ligger i Stokke kommune, nei, Stokke i Sandefjord kommune er det vel nå? Stemmer, nå er det Sandefjord kommune. Så den ligger i gamle Stokke kommune, så litt inn fra E18. Ja. Og det har vært var egentlig en institusjon for psykisk utviklingshemmede, så vi fikk kjøpe noen bygg der i 1994. Skolen startet i 1992, der leide vi, og så har vi da tatt over og pusset opp og fått satt i stand og har et veldig fint sted der. Og skolen er altså eid av Norsk-Luthersk Lekmannsmisjon. Ja. Hva legger du i ordet, eller dere i ordet, lekmannsmisjon? Ja, jeg kom jo inn da i 1992, det begynte der, så hvorfor man valgte det navnet, det vet jeg ikke, men det er jo en lekmannsorganisasjon og har et lekmannssyn. Og det vil si at man bedriver forkynnervirksomhet og ut fra det vi kan kalle for en lavkirkelig lekmannstankegang. Den som kjenner Ludvig Hope med kyrkje og Guds folk og det synet som er der, så er nok det liksom vært lekmannslinjen i Norge. Så jeg tror at det er det som kanskje ligger til grunn for navnet. Og dere ble etablert i 1963 i Telemark. Og hva var bakgrunnen for at dere kom til og så dagens lys, holdt jeg på å si? Ja, og det er også lenge før, det var før jeg var født, og som ikke jeg kjenner så mye til, men det var jo forkynnere fra Norsk-Luthersk Misjonssamband som opplevde vekkelse, helst på Vestlandet, men de hadde også noen forsamling, eller de hadde talt da også da i dette området, i Kragerø-området. Og så hvordan det skjedde, vi har fått svaret slik at disse, enten om de ble bedt om å gå, eller om de gikk ut, og så var det da noen som ville samle inn penger, og på en måte at disse fortsatt skulle være forkynnere. Så det var på en måte en sendetjeneste, ble det kalt. På en måte, det var et ønske da om at disse kunne reise som forkynnere og samle mennesker omkring sin talerstol. Mm. Sånn var starten. Så det var spent, forstår jeg, i starten i forhold til misjonssambandet. Det er tilbakelagt. Slik at de fleste av oss som arbeider der nå har bakgrunn som forkynnere i misjonssambandet. Og vi går stort sett på misjonssambandets møte på våre hjemsted og har et godt forhold til misjonssambandet. Men har dere deres egne forsamlinger og bedhus? Ingen egne bedhus, slik at vi samles stort sett på bedhus som brukes av andre lutherske organisasjoner. Men vi har vårt, på en måte, vårt eget selvstendige arbeid, men ikke egne, og egne, kan du si, foreninger. I dag kan vi kanskje kalle det forsamlinger. Vi har jo har dåp, og vi har nattverd, og vi har egen konfirmasjonsundervisning. Og sånn har det også gått i misjonssambandet, at det er jo mer forsamlingsarbeid enkelte steder. Mm. Så hvis du skal beskrive hva lekmannsmisjonen gjør og står for i dag, hva vil du si da? Ja, for den som kjenner misjonssambandet, for å ta det som er en mye større organisasjon, så er det ikke noe særpreg i forhold til det som den tradisjonelt har stått for. Det er på en måte den vi bruker på vår bibelskole, lærebøker av Evin Andersen og Carl Fredrik Wisløff og Olav Vans Henstad, og det er på en måte den lutherske, lavkirkelige profilen som rosniansk, luthersk rosniansk, som gjerne sier, som er typisk for, var typisk og vel er typisk til dels i dag også for misjonssambandet og for oss.
Og dere driver et arbeid ute, blant annet i Sør-Amerika, men har dere misjonærer ute? Nei, ikke misjonærer. Det er også et sånt arbeid som vel opprinnelig ble startet av Misjonssambandet der ute. Og så var det en som var misjonær der, som startet etterpå, startet et arbeid for Strømmestiftelsen, og som da var et selvstendig arbeid, så ba en lekmannsmisjon i sin tid om å ta over det. Så har det blitt tatt over andre senere, men en av de da som var aktiv i dette arbeidet har da fortsatt med litteraturarbeid fra Norge. Oversett en del, ja, Rosenius, Luther, Øyvind Andersen, Carl Fredrik Wisløff og andre bøker, da Vinskjei, Gudmund Vinskjei, til spansk, og spred det da i hele Sør-Amerika egentlig. Mm, ja, til salgs i bokhandlere, eller nei, til, ja, til utdeling. Ja. Så det er, det spres da i lutherske og andre forsamlinger i hele Sør-Amerika. Mm. Så gratis, og nå er det vel trykt opp 5000 eksemplarer av Rosenius sin husanlagsbok, og Martin Luthers teologi av Carl Fredrik Wisløff, vet jeg. Øyvind Andersen vil jeg tro det er ved Kilten, hans andagsbok, og flere andre bøker. Jeg tror av Gudmund Vinskjei, en enkel liten troslære, og som da spres i så godt som alle de spansktalende land i Sør- og Mellom-Amerika. Men de bøkene som du nevner nå er jo laget for, eller skrevet for mange, mange år siden. Hvorfor er det viktig for dere at akkurat de bøkene blir spredd? Det som er mest interessant, det er jo det at det er Rosenius sin husandagsbok som blir mest etterspurt. Det kan ha med det å gjøre at det frigjør en evangelie om hva Jesus har gjort for oss som stedfortreder. Det er ikke så sentralt og så kjent i den katolske verden som det er der, slik at det blir mange til hjelp. Og derfor så blir de etterspurt, disse bøkene, og spredt. Og de kan også lastes ned gratis på nettet, og det gjøres i stor utstrekning. Så jeg tror de er aktuelle. Selv om de er skrevet for til dels også 150, snart 200 år siden, de eldste bøkene der, sånn, så er de, ja, Luther enda lenger siden, så er det levende aktuelt. Dere har et arbeid i Moldova også, og det er vel ikke litteraturarbeid? Nei, og det har en bakgrunn. Vi er jo da på Fosnes, som det heter, i Stokken. Der var det flyktningemottak. Omtrent samtidig som Bibelskolen ble startet, så startet det et flyktningemottak der. Og en kveld så banker det på døra. Der står det en mor og en 18-åring som er flyktninger fra Moldova. Hoppet av i Norge. De kom fra den østlige utbryterrepublikken Transnistria, og sønnen skulle i militæret, og de var redd for hans situasjon der, fordi han var tysk, altså tysk herkomst, og det var ikke enkelt å gå inn i da et russifisert militærvesen der. Så de ble boende på mottaket der, og kom til Bibelskolen, for de var altså da fra en luthersk kirke, en helt nystartet luthersk kirke i Moldova, som var bygd opp på, kan du si, rester av lutherske forsamlinger og kristenhet helt tilbake fra 1700-1800-tallet. Tyske innvandrere som hadde drevet, og som da hadde ligget nede under sovjettiden, men nå hadde på en måte begynt opp igjen. De var et år, følte undervisningen til en viss grad på Bibelskolen, og fikk ikke opphold i Norge, men dermed hadde en kontaktperson som kunne norsk. Og mens de var hos oss da på Bibelskolen, så ba de oss om å hjelpe den lutherske kirken i Moldova. De hadde søkt etter hjelp i Tyskland og andre steder, og ikke fått noe de var fortrolige med. Og så jeg reiste ned da den vinteren og hadde et par besøk, og vi har støttet dem siden. Så vi finansierer nå den lutherske kirken der, og besøker dem 2-3 ganger i året, så jeg har snart vært 70 ganger, tror jeg, i Moldova. Mest i den østlige utbryterrepublikken Transnistria, som er de facto under russisk kontroll. Og det merker du når du er der. Så jeg skal ned nå om en måneds tid. Det er litt spent nå, på grunn av krigen i Ukraina, så vi får se, men vi tenker å reise ned om en måned igjen. Men den sønnen som kom sammen med moren, du har en historie om han, for han var ikke noe uttalt kristen.
Nei, han var ikke det, og han reiser tilbake igjen, så han meget dyktig, meget intelligent og godt utdannet. Og han tar seg jobb da i en virksomhet som i realiteten er eid av mafian. Det heter Sheriff, og veldig rart amerikansk navn, kan du si. Og så er det jo da en typisk sånn russisk mafia som styrer det. Og jeg sa til han, tør du det, å jobbe der, når du vet hva disse står for? Og han syntes ikke det var noe problem. Så kommer finanskrisen i 2007, og da forsvant på en måte mye av pengestrømmen. Mye hvitvasking der i Transnistria. Og det er ute etter alt de kan omsette. Og da vet de det at den lutherske kirken har noen få små eiendommer. Og at det har overført en del penger fra Norge. Ikke store summer, men de skal ha tak i alt. Og da arresterer de han og anklager han for økonomisk mislighet. Han arbeidet med å kjøpe inn mobiltelefoner, TV-utstyr, radioutstyr, for de har monopol på alt dette, denne sheriffvirksomheten. Og på en måte, det de anklaget han for, det var at han hadde doble priser. En offisiell som han fikk sjefene til å skrive under på, og en reell. Og så fikk han mellomlegget betalt via meg i Norge. Slik at det var jeg som var hans mellommann, og som da tok penger med, som da finansierte den lutherske kirken, som han ikke var medlem av. Og han ble fengslet, og hadde sterk astma, og 30-40 stykker som røktet konstant i en kjeller, ikke sant, med astma, det var ikke så lett, og han ble jo innlagt på sykehus etter hvert, og Røde Kors henvendte seg til, og advokater, men det var vanskelig å få en rettferdig behandling. Og jeg ble bedt om å besøke han av familien i fengselet, og du har rett på en måte å ha en sjelesørger du kan snakke med, og jeg ble nektet en stund, men etter vel litt over et år så fikk jeg komme og besøke han. Og det var en spesiell opplevelse. Han, som jeg kjente da som en som ikke var en troende, og nå satt han i fengsel, sannsynligvis på grunn av den lutherske kirkes 2, 3, 4 små eiendommer. Så jeg tenkte, nå er du bitter. Du er sint på foreldrene dine, sint på den lutherske kirken, at du har havnet her. Så jeg forberedte meg på å lese salme 37 for han. Altså at du ikke skal være bitter på den onde, og ikke med den som gjør urett. Og skal sette sin vei i Herrens hånd. Så jeg sier det. Jeg har lyst til å lese den salmen for deg. Vi sitter i et sånt rom hvor du kan besøke fanger. Vi får lov til å sitte på en taburett overfor hverandre. Ikke bak glassvegger og sånn, men meter imellom. Vi har bare oss to. Og tre vakter da som sitter og hører på. Og krever at vi snakker på engelsk, så de kan skjønne hva vi sier. Han snakker jo norsk, så vi snakker på engelsk. Og så sier jeg, jeg har lyst til å lese salmen 37 for deg. Det er underlig, sa han. Den salmen leser jeg hver dag. Og jeg sa, Boris, sier jeg, leser du den hver dag? Så måtte jeg spørre, har Gud fått stanset deg gjennom dette som har skjedd nå? Ja, sier han. Jeg sitter her, og jeg fortjener å sitte her. Ikke fordi jeg har gjort det jeg anklaget for, men sånn jeg har vært mot Gud, sånn jeg har vært mot mine foreldre, så fortjener jeg det. Og nå skulle du, han visste at jeg hadde fått beskjed om å snakke med han om soningsforhold og alt dette her. Vi bør ikke snakke om det, sier han. Du vet hvordan det er. Men det vi snakker sammen om nå, det er viktig. Det vil vi snakke om. Så vi hadde en fantastisk fin stund der, hvor vi leste sammen og ba sammen, hadde en nattverdstund sammen der inne i fengselet. Mm. Og komme ut og fortelle det til hans far, det er den sterkeste på en måte samtalen jeg har hatt etter sjelesorg. Så han kommer omsider ut av fengselet som en helt ny mann og får råd advokater om å ikke bli der. Selv om han nå på en måte har fått komme ut, så er det slik at han skal melde seg hver uke. Og så fort de fant et eller annet og kunne lage en sak på han, en trafikkulykke et eller annet, så vil han bli tatt inn igjen med et annet påskudd. Så de flytter da, jeg kjøper en leilighet i Moldova, i hovedstaden der, og de flytter dit, men de ser utenfor der, så står det også politi, som nok mot penger kunne tenke seg å levere han tilbake igjen, for de flykter over Elva Dnester med han en natt, så han flykter til Schweiz, og bor i Schweiz i dag.
Så veldig sterk historie, det er det. Ja, takk for at du delte den. Hva tenker du, Rolf Gunnar Heitmann, når du hører? Altså det som er så spennende i Misjonsnytt er jo at vi har mange forskjellige misjonsorganisasjoner som alle har sine sterke historier å fortelle. Ja, det første jeg tenker på er jo at Israelsmisjonen på mange måter fikk nytt liv ved at en tysk garnisjonsprest i Kishinev i Moldova på 1870-tallet førte et rabbiner til tro på Jesus. Og ble altså ordinert, denne rabbineren ble ordinert som luthersk prest i Kishinev. Og det skapte altså en vekkelse blant jøder i Kishinev. Så det er jo noen forbindelser her som jeg synes er interessante. Og fortsatt i dag så er det en menighet av messianske jøder på ca. 100 i Kishinev, som jeg besøkte også for ca. Et halvt år siden. Ja. Som altså regner seg som etterkommere da. De er ikke lutherske, men de er tydelig evangeliske, og er opptatt av at evangeliet skal forkynnes. Jeg tenker jo at dette med misjon blant jøder og folkeslagene, det henger sammen, og det ene kan ikke være for uten det andre. Nei. Du har jo vært utallige ganger i Israel, Per Bergen og Holm, som reiseleder. Hva er det du tenker med de turene når du er reiseleder? Hva er det du vil vise de du har med på tur? Det er tre ting jeg gjerne vil vise. Jeg er jo bibelskolelærer, så for det første så vil jeg bruke turen til å undervise om Bibelen og den bibliske historien, både det gamle og nye testamentet. Og det andre så vil jeg vise dem landet, og se landet, for en ting er du leser Bibelen, så danner du deg dine egne forestillinger og bilder, og mine var ganske norske. Og jeg husker jeg hadde en lærerleder på et barnelag som kom hjem og hadde sett Jordan, og jeg sa han som trodde det var i hvert fall som Lågen. Det var det jo ikke da, den var jo mye mindre, så du får litt annet perspektiv. Jeg reiser gjerne i februar-mars hvor det er klart vær og du ser blomstring og du har fantastisk natur. Det kan være litt sånn norsk vår med litt regn og litt kulde, men det er fantastisk tid for å se landet. Så det er det andre, og så tredje er det at jeg vil vise dem dagens Israel og situasjonen, at de skal få en forståelse av den politiske situasjonen folk er i, og samtidig møte dagens Israel på godt og vondt på mange måter. Ja. Men hva tenker du om at sånn som den norske Israelsmisjonen er i Israel og forkynner for det jødiske folk. Hva tenker du om det? Først jeg forteller det at jeg hadde en av mine beste opplevelser i Israel for et par, tre turer siden. Jeg kommer til å følge opp det igjen. Hvor vi var i Haifa, Israels misjons menighet der, og hadde et fantastisk foredrag jeg hadde bedt om hos han som er prest der. Samuel Aveida. Ja, Samuel Aveida. Og det, ja, det var mer enn bestilt, altså mer enn det jeg hadde drømt om, det fine foredraget og den samtalen vi hadde etterpå. Så nå på forrige tur hadde han også, da ba han bort til Tiberias og kom og hadde foredrag for oss. Og som driver et veldig fint arbeid i Haifa der. Og jeg har vel tenkt sånn at jeg underviser hebraisk, jeg kan hebraisk og leser det hver dag, og at jeg skulle gjerne komme på tomannshånd med en ortodox jøde. Og da ville jeg snakket med han om det gamle testamentet. Og spørre altså, hvorfor var det slik at det Gud sa de skulle slakte et lam da de skulle ut av Egypt? Kunne ikke Gud bare hente folket ut? Hvorfor skulle det skje på den måten? Og hvorfor skulle det være sånn og sånn? Altså stille noen spørsmål. For jeg tror på en måte at samtalen ville vært fort avbrutt hvis jeg kommer med et direkte Jesus-vitnesbyrd uten, men jeg ville tatt utgangspunkt i det gamle testamentet. Og stilt noen spørsmål, og fått, eller prøvd å få en refleksjon. For det må jo undre seg, tenker jeg, på mange av disse ordningene. Hvorfor? Når disse taler så klart og så tydelig om en oppfyllelse som på en måte går utenfor seg selv, og som Nytestamentet da så fint legger ut for oss. Så det vært måten jeg ville grepet an på. Jeg har aldri fått anledningen, men jeg tenkte at jeg skulle, ja, da skulle jeg ikke vært reiseleder. Da skulle jeg reise ned på egen hånd og hatt litt tid og gått i disse miljøene. Rolf Gunnar Heitmann, er en ortodox jøde normalt?
hadde han vært villig til å snakke med en kristen om den kristne tro? Det nok mange som vil det, men i de øyeblikk en aner at en forsøker å omvende henne, så vil en nok reagere veldig negativt. Altså, ordet misjon er jo et tabu i ortodokse miljøer, men jeg tror det er riktig, som du sier, Per, at vi må velge, skal vi si, kommunikasjonsformen, og dialog står ikke i motsetning til misjon, tenker jeg. Og vi har hele den kristne kirkes historie som vi var inne på tidligere, som også er på en måte en barriere for å møte jødene med evangeliet. Ellers er det jo mange sekulære jøder som også tar avstand fra den ortodokse tradisjonen. Men jeg har jo også snakket med ortodokse jøder, og jeg skrev blant annet en artikkel om treenigheten i Det gamle testamentet. Og treenigheten, altså det at vi tror på Jesus som sann Gud, er jo noe av det som er det vanskeligste for en ortodoks jøde å forstå eller å akseptere, for det bryter med den monoteistiske tankegangen. Men da sa denne jøden, dette var interessant, dette må jeg vise for min sønn, han er rabbiner. Så det er fullt mulig å snakke om teologi, og for å si, det er nesten lettere å snakke med jøder om det enn mange nordmenn. Men er konklusjonen på en måte nå at man kan absolutt misjonere i Israel, men med ydmykhet? Ja, det har alltid fulgt med. Altså, det har aldri vært forbudt å misjonere. Det er riktig nok en paragraf som sier at du har ikke lov til å påvirke barn uten foreldrenes godkjennelse, altså barn under 18 år. Men det er ikke forbudt å misjonere, men det er sterk motstand mot det, selvfølgelig i mange sammenhenger, fra ulike grunner. Men det er interessant også å merke at i den jødiske verden, også blant rabbinere, så er det stadig flere som snakker om Jesus. Vi må hente Jesus tilbake igjen. Som en jøde som kom til tro, sa det, han gikk til sin forstander i synagogen og sa han, hvor dumme vi jøder har vært, som har gitt fra oss Nytestamentet og Jesus til kirken, altså til ikke-jøder, tolket han det som, nå må vi hente det tilbake igjen. Se hva de har gjort med det. De har brukt det til å hate oss jøder. Så sier denne forstanderen, du har helt rett, men tiden er ikke moden enda. Og dette med å hente Jesus tilbake igjen som en stor jøde, det er det stadig diskusjon om i Israel i dag. Per Bergene Holm, jeg nevnte innledningsvis at vi har misjonsbefalingen som har kommet fra Israel. Nå kalles det en befaling. Tenker du at det er noe, en slags ordre som alle kristne får? Ja, altså jeg tenker at det å være en kristen, da har du en forpliktelse. Du har fått del i en arv, og den arven er ikke bare til deg, den er til alle. Derfor er det som apostelen Paulus sier at jeg står i gjeld. Og det er både til jøder og til grekere, og til alle også. Så det er en forpliktelse. Det er slik at hvis jeg er arving, og får greie på det, og så er det andre som arvinger, så er jeg forpliktet til å fortelle de andre om det. Jeg kan ikke holde det for meg selv, og sånn tenker jeg også med evangeliet. Kanskje bare enda sterkere. At jeg har en forpliktelse. Det må jeg fortelle videre. Hvis ikke, så på en måte svikter jeg som kristen. Så det tror jeg enhver kristen, du hører med, det er ikke en ting du kan velge. Og det er noe du har så en trang til. Vi synger en sang at alle må se den herlige frelse jeg eier. Det er naturlig. Så det ligger meg på hjertet når jeg er i Israel også. Og jeg tenker jo det, alt det vi har, det er ikke en bok i Bibelen som ikke er skrevet av en israelitt eller jøde. Vi har det alt fra dem. Frelsen kommer fra jødene, sier Jesus, til den samaritanske kvinne. Og det skulle bare mangle at det ikke ligger oss på hjertet at de skal ha del i det. Så det må ligge i ryggmargen hos oss alle. Jeg tenker jo også, Per, at Paulus, som jo kaller seg selv og blir kalt for hedningenes apostel, altså apostel blant folkeslagene, han oppsøker alltid synagogen først på sine misjonsreiser og skriver også i det jeg kaller hans programerklæring, evangeliet er for jøde først, først og fremst. Og hvis det ikke er for dem, ja, så er det jo ikke heller noe for oss. Per Bergene Holm og Rolf Gunnar Heitmann, tusen takk for at dere kom til Misjonsnytt, og lykke til videre begge to i arbeidet dere står i. Tusen takk for det. Misjonsnytt er slutt for i dag. Takk for at du fulgte med oss denne timen, og velkommen tilbake om en uke. Da blir det nye gjester vi snakker med om spennende temaer som gjelder misjon.
For å fortsette med dette programmet, så er vi helt avhengig av at du som ønsker misjonsstoff på TVL er med og bidra. Og det kan du gjøre ved å sende en engangsgave på VIPS nummer 76 34 56. Eller det aller beste, tegn deg som fastgiver på bidra.tvl.no. Og bruk gjerne QR-koden du ser på skjermen, da kommer du rett til nettsiden hvor du kan bli fastgiver. Takk for nå, og på gjensyn neste mandag.